mista meg selv fullstendig. Junior får kjørt seg, for å si det sånn. Jeg befinner meg nå i den lille studentbygda Volda. Herfra ser dette kanskje ut som en helt vanlig bygd. Men bak denne fasaden skjuler det seg både historier, hemmeligheter og ikke minst ulike fenomener som vi aldri har sett make til. Dette er historier fra Volda. Jeg hadde jo hørt om Volda-syndromet før jeg kom hit, og trodde jo at jeg ikke kom til å bli påvirket av det. Men nå sitter jeg jo her. Da har vi altså kommet frem til huset til Charlotte. Så skal vi prøve å få hørt litt om hennes historie rundt dette såkalte viruset da, som har kommet hit. Hei, fin presse. Hyggelig. Charlotte Smittsom. Hyggelig. Kom inn. Alt bra? Ja, litt nervøs, men det hører kanskje med. Ja. Jeg følte meg ekkel, kanskje, og skamfull. Det er noe ved det som gjør at jeg klarer ikke å respektere meg selv lenger. Det er som et sukkersug som jeg bare ikke får skrudd av. Alle blir superkjekke. Og føler jeg meg plutselig ikke som meg selv lenger. Jeg bare... Ja, kan ikke gå på skolen, kan ikke dra på fest uten å forelske meg, da. Dette syndromet er et virus som kun sprer seg blant kvinner. Og vi ser at når kvinnen blir infisert, så trekker det seg inn i hjernebarken, og det tuller med virkelighetsoppfatningen kvinner har til det motsatte kjønn. Mange av de kvinner jeg har pratet med, de sier at menn de før så på som OK, OK pluss, de blir nå både penere, kjekkere og snillere. Påvirker det sosiale. Jeg kan jo nesten ikke gå på fest lenger uten å falle pladask for en eller annen gutt. Men verst er det kanskje på selvfølelsen. Jeg føler meg ikke som meg selv lenger. Og nå har vi jo endelig fått utarbeidet en vaksine. Så nå er jo vår store oppfordring er at alle kvinner som har fått dette viruset må holde seg i karantene til vaksinen er tatt. Men nå har det jo endelig kommet en vaksine. Hva tenker du om det? Åh, takk Gud. Det er så på tide. Jeg er helt desperat. Jeg trenger noe. Og kanskje det verste med det er jo at guttene har begynt å skjønne det. Og folk utnytter det. Og jeg bare... Jeg orker ikke mer lenger, fordi... Jeg klarer ikke. Jeg trenger denne vaksinen. Ja, Volda har vært bra. Veldig bra. Kreme multer, om du vil. Personlig så har det vært veldig mye oppmerksomhet da, fra jentene. Og ja, jeg har ikke hatt så mye oppmerksomhet før. Nå er det hver dag liksom. Tikker inn en melding på mobilen og bare, ja, hva skal vi finne på noe i dag? Og jeg sier jo ja til det, så... Junior får kjørt seg da, for å si det sånn. Du er vel klar over det smitteutbruddet som har holdt på i over 3 år nå? Nei, smitteutbrudd. Jeg skjønner ikke helt hvor du vil hen. Men Frank, vi har jo sett meldinger som du har sendt til Charlotte, som du kan se her. Ja, de der, de tar du ikke med, ikke sant? Vi har ikke blitt enige om det her, før jeg kom. Det er jo realiteten. Nei, du skal ikke vise gamle meldinger som jeg har sendt til en jente. Det skjønner du. Realiteten er at du utnytter av jenter. Nei! Hva faen? Kødder du, eller? Nei! Hva faen? Nå har jeg akkurat snakket med Charlotte på telefon, og hun har nemlig fått en legetime på Volda legesenter for å bli vaksinert. Hun er blant mange av jentene her i Volda som har stått lenge i kø for å bli kvitt dette viruset. Takk for sist! Takk for sist. Hvordan går det? Du, det går greit. Jeg er jo supernervøs bare. Ja, men har du noe du vil si til disse gutta da, som du er så lei av nå?
Ja, ikke noe utover fuck de. Nei. Jeg er så ferdig. Snakkes aldri. Går over kongkorsen. Hei!